Som du vet så vi Senterpartiet opptatt av å utvikle hele Norge. Og da ble jeg litt skremt over de her SSB-tallene som kom i forrige uke. Om at store deler av Norge skal ha en dramatisk nedgang i folketallet. Jeg hadde også møte med det som kalles distriktssenteret. Og de viser nye tall fra Vestlandsforskning som snart blir offentlig. Så viser det enda mer dramatisk utvikling at stadig flere skal klumpe seg rundt Oslo. Oslo er en fin by, men jeg tror ikke Oslo blir veldig mye finere by hvis stadig flere klumper seg her. Akkurat som Stangen der jeg bor er kjempefint, men jeg ønsker ikke at alle i Norge skal klumpe seg der heller. Jeg vil at det skal bo noen der, eller Tynset, eller Folldalen, eller Ørsta, eller Volda, der jeg var i forrige uke. Vi trenger liksom at vi skal utvikle alle deler av Norge. Og da er den der sentraliseringspolitikken som regjeringen fører fullstendig feil medisin, og det ser vi nå på flyttetallet. Og hovedgrunnen som blir oppgitt, det er arbeidsplasser og utdanningstilbud. For at unge folk som ønsker utdanning må ha det i sitt nærmiljø, og de må ha arbeidsplasser i sitt nærmiljø. Det er Ane som her jobber på Stortingsdirektoratet, kan bare bli med. Sånn, vi et lag. Du må sette deg der, Ane. Nå kan du må sette seg der, da. Det er jo veldig koselig på Stortinget at vi er mange som jobber sammen. Så det kommer til å bli noe av jobben våres, nettopp å vise hvordan vi kan med 5G-nett, med fiber, med bredbåndsteknologi, spre arbeidsplasser rundt omkring i hele Norge, legge til rette for arbeidsplasser i hele Norge, og sørge for at vi har en mer jevn utvikling. Det er selvfølgelig en kjernesak. Og så er jo det viktig at vi får flere medlemmer, så verv gjerne det. Fordi vi nå trenger et sterkt lag som står opp for nasjonalt eierskap. I høst kommer vi til å diskutere mye forsvar. Liv Signe Navarsete sitter i utenriks- og forsvarskomiteen, og vi må få styrka det nasjonale forsvaret i Norge. Jenny Klinge jobber nå veldig mye med politi, hvordan vi kan styrke det nære politiet sammen med Emilie Mehl. Og sånn kunne jeg fortsatt fra komité til komité. Så det blir en høst da vi jobber med beredskap, og da har vi også siste for Kjersti Toppe kommer til å jobbe med det. Vi kommer til å jobbe med mer lokal bestemmelserett når det gjelder vindkraft, for det er kjempeviktig. Og alltid, hvordan kan vi styrke det norske folkestyret? Og det er viktig, og da må vi ha flere medlemmer, så verv igjen da, vær så snill.